Halla, velkommen. Dette Petter. Jeg Brian. Vi en del av Hillsong Youth Oslo. Og vi skal kicke i gang Hillsong Hello Summer. Og i dag vår første sommergudstjeneste. Vi skal ha en deilig lovsang, og Jostein skal preike. La meg si det sånn. Akkurat der hvor du er nå, så vil jeg anbefale deg. Reis deg opp på føttene dine, strek armene opp i været, og bli med og tilbe her. Ok, uansett, bli med på lovsang. Sier på. Hei, og velkommen til Online Kirke. Vi skal begynne med å lovsynge sammen, så det bare å bli med der du er. Arise, my soul, remember this. He took my sin and he buried it. No longer I who live, now Jesus lives in me. For I was dead in sin, but I woke up. Offer.
som mitt liv, min vår. Du fortjener all min pris. Fortjener all min pris. Gud, jag vill prisa dig. Det en stor, stor glede for meg å ønske hjertelig velkommen til gudstjeneste fra Hillsong Church Norway. Vi gjør gudstjenester online, og vi håper du nyter å være med på disse gudstjenestene. Enten du sitter der i slåbrokk, eller i badeshorts, eller du har sunget med skjorte og slips, hva vet jeg. Men jeg håper du har fått sunget med, og sunget av full hals. Du hjertelig velkommen her om Hillsong Norway ditt vanlige sted hvor du går til kirke, eller om du fersk og ny, og kanskje bare nysgjerrig på troen på Jesus, så du hjertelig velkommen det her stedet. Det et sted du kan være, uansett hvor du måtte være på din reise. Du trenger ikke tro for å tilhøre, men vi glad for at akkurat du finnes med oss her på gudstjeneste i dag. Og det vi har gjort i dag at vi har startet gudstjenesten sånn som vi alltid gjør i Hillsong Church. Vi starter gudstjenesten vår med å lovsynge Gud. Og jeg liker det engelske ordet for lovprisning. Hvis du leser Salmenes bok, så finner du noen ganger uttrykket på engelsk «Magnify the Lord». Og for deg som skarp, så vet du at et forstørrelsesglass på engelsk, det heter «a magnifying glass». Og det det vi gjør når vi lovsynger. Vi setter forstørrelsesglass på hvem Gud Ikke fordi Gud trenger å bli større, for han gigantisk, han svær. Men vi trenger i våre liv å sette fokus på hvem han og sette forstørrelsesglass på hans løfter. Hvem han hans karakter. Og at han elsker oss, at han nådefull, at han trofast. Selv om vi går opp og ned, så han den faste klippen i livene våre. Og det det vi skal ta som utgangspunkt her også nå, når vi skal be til Gud. Hver eneste uke så det folk som melder bønnebehov inn til oss som fellesskap, og vi vil stå med hver enkelt en. Fortsett å keep them coming, for vi vil stå med deg i de situasjonene som du står i. Så nå skal vi be med forstørrelsesglasset på Gud. Vi trenger ikke først og fremst å fortelle Gud hvor gigantiske våre behov for de kjenner han uansett, men vi kan fortelle våre behov, hvor stor Gud La oss sette forstørrelsesglasset på hvem han og hans storhet. Jeg takker deg, far i himlen, for at du kjenner hver enkelt person som lytter til min stemme nå. Jeg takker deg for at du kjenner de behovene som representert i de her bønnebehovene som skrevet inn til oss. Takk at du også kjenner hver enkelt person. Du vet om hver enkelt situasjon. Du vet om hver enkelt omstendighet. Og jeg takker deg, Jesus, for at vi kan her og nå få lov til å sette forstørrelsesglasset i livene våre på hvem du på din karakter, på dine løfter. Takk at vi kan erklære at du livgiver. Du den som gir fred. Du fredsfyrste for den som opplever vanskelige omstendigheter. Du den som gir glede midt i tøffe situasjoner. Du den som bringer liv, bringer kraft, bringer styrke. Jeg takker deg for helse til syke kropper. Jeg takker deg for lys i deprimerte sinn. Jeg takker deg for at du den som snur opp ned på situasjoner. Og vi takker deg for bønnesvar i Jesu Kristi navn. Amen, amen, amen. Det fantastisk å få lov til å feire gudstjeneste sammen. Og vi skal få lov til å gjøre noe som vi også alltid gjør i kirka, nemlig det å gi i kollekt. Og jeg har bare lyst til å minne oss i dag om det verset som står i Matteus 6,33. Hvis du med og gir her, så vi så takknemlige for din faste givertjeneste. Og i Matteus 6,33 så snakker Jesus om «Søk først Guds rike og hans rettferdighet, skal du få alt det andre i tillegg». Og nettopp det det så mange som gjør i Hillsong Church Norway, også gjennom denne sesongen hvor vi gjør kirke online. Man med stødig og trofast og søker først Guds rike og med å investere med sin økonomi i kirka. Og det vi så takknemlige for. Og så det et prinsipp som gjelder på alle områder av livet, men det interessant at konteksten når Jesus snakker om å søke først Guds rike, det at han snakker om at Gud omsorg for våre behov. Og uansett hva som rører seg i din verden og hvilke behov som finnes i din verden her og nå, så kan vi vite at når vi søker først Guds rike, også på det økonomiske området, så vil Gud sørge for oss også de materielle og praktiske behovene vi har. Jesus snakker om at Gud ser til de fuglene på himlen og blomstene på marken. Hvor mye mer vil han ikke da ta hånd om oss, vi som hans barn? Og han vil sørge for at vi har det vi trenger. Så fortsett også nå å søke først Guds rike. Og nå finnes det informasjon på skjermen her om hvordan du kan være med å gi og investere. Så følg de retningslinjene der, så du med på en praktisk måte å søke først Guds rike, og du hjelper oss som kirke å bevege oss fremover i en annerledes sesong. Tusen takk for at du med og gir i Jesu navn.
Det også glede I mitt hjerte over å kunne introdusere dagens taler. Det ingen ringere enn vår lead-pastor Jostein Krogedal. Vi så takknemlige for Jostein og for Brit, og han skal få lov til I dag, Jostein, å introdusere et nytt tema som kommer til å løpe gjennom sommeren. Hos oss her I Hillsong Norway, så hamre løs på tastaturet og gi en stor applaus, en stor digital applaus for vår lead-pastor Jostein Krogedal. Tusen takk, Andreas, for gode ord. Og hello summer, og det en ære for meg å starte denne sommersesongen som det og vi håper at det skal være noen ting som gjør at du med oss hver enda søndag gjennom hele sommeren. Vi har som tema thin places, altså tunne plasser, og det noen ting med denne tematikken som vi ønsker skal gå dypere I våre liv. Vi vet at Gud vil røre med oss. Jeg har lyst til å starte med et par skriftsteder I dag før vi ber sammen. Fra Jesajas 58, kapittel 11, så reflekterer denne teksten noen ting av det som jeg tror en lengsel hos mange av oss. Og her står det at Herren skal lede deg og mette din sjel I det tørre land. Han skal styrke kroppen din, så du blir som en vannrik hage, og en kilde der vannet aldri svikter. Og jeg tror mange av oss kjenner på akkurat dette. I gjennom det vi har gått gjennom som samfunn og urettferdighet, og vi har liksom fått en ny forståelse av kompleksiteten av å leve som menneske, og det har også utfordret oss. Og I dette så tror jeg at det lengselen litt ekte vare, lengselen litt Gud, du må gjøre noen ting. Gud, du må gjøre noen ting I mitt liv og I våre liv. Og en annen salme, I salme 42, jeg har bare lyst til å lese et par små vers av, som en type metafor, der det står at som hjorten lengter etter bekker med rennende vann, slik lengter min sjel etter deg, min Gud. Og dette et bilde på noen som har en indre lengsel. Og jeg tror mange av oss går og kjenner på akkurat denne indre lengselen her. Og jeg har lyst til å be en bønn før vi hopper inn I content på denne talen. Jeg håper du kan være med meg I denne bønnen. Og takk deg, kjære Jesus, for at hver en som akkurat nå lytter til, velsignet for at du har gitt oss et liv. Og nå ber jeg om din fred som overgår all forstand I våre hjerte. Men jeg ber også om en berøring her fra himmelen. Herre, jeg ber om at I dag skal vi være på de der tunne plassene som gjør at vi kommer på dyp med deg. Vi hører din stemme. Vi kjenner igjen din røst, Herre. Og vi kjenner igjen at her det noen ting som en identifikasjonsfaktor av meg som menneske, som du som Gud gir oss. Jeg takker deg for det, Herre. Og jeg takker deg for en velsignet stund. Og hjelp meg til å si de rette tingene, Herre. Og hjelp meg til ikke å si det som jeg ikke burde sagt. I Jesu navn. Amen. I februar 2002 så var min mor og meg I Tanzania. Vi var for å se på et arbeid som min bestefar Alfred Lien, som hjemme hos Herre nå, startet for 50 år siden. Akkurat der så fikk jeg en av de erfaringene der at jeg selv var midt imellom noen ting som var og noen ting som skulle bli. Jeg var ganske åpen for at Gud måtte tale til meg. Og vi sto der under Afrikas himmel og snakket med en av bibelskolelærerne som fortalte historien for plasten og historien til min bestefar. Og etter hvert så ga han seg, og mor og meg sto igjen, og vi sto og snakket litt, og mor gikk og la seg, og jeg sto igjen under Afrikas himmel. Og da hadde jeg den sensen av Guds nærvær over livet mitt. Da var det som at det kom inn I mitt indre, og Gud sa at det som skjedde her, jeg vil du skal gå hjem, og så gjør det der. Og der betyr hjemme, og det betyr stua mi, det betyr livet mitt. Og jeg skrev I dagboken min at Gud gjør det slik at vi tør å si ja når du kaller meg som du gjorde med Alfred Lien. Gud fød en tro som sprenger alt I våre liv.
på de tunne plassene, på der vi sårbare, og der vi har lengsel til Gud, der kommer Gud og gir oss trygghet, gir oss identifikasjon, gir oss sitt nærvær, som noen ting av det beste du kan oppleve som kristen, der at Gud kommer og bekrefter sin kjærlighet til oss. Av og til så kan det være når vi sårbare, at vi blir såret, og det kan også være en hindring, og vi kaller det av og til at min erfaring er, og jeg har en erfaringsbasert tro, og jeg har en erfaringsbasert lederskap. Erfaring er bra, for det gir oss referanserammer, det gir oss trygghet, men også erfaring kan også være mine begrensninger. Og jeg tror at for deg, som det er for meg, det at Gud vil ta oss ut på en reise, det at han vil møte oss. Og nå skal jeg ta deg med i Bibelen i de neste minuttene, ut med tre personer som hadde sin erfaring med Gud. Og den første ut, det er Moses, som erfarer Gud i den brennende busken. Og sammenhengen er her at Moses, han har rymt fra Egypten, fra familien sin, fra røttene sine, fra kulturen sin, og rømt ut i en ny verden der han har fått kone og barn og settlet seg ned. Og så akkurat i dette her, så kommer Gud, og så møter han. Og da står herrene, da sa Moses, jeg vil nå gå bort dit og se på dette mektige synet, hvorfor tornebusken ikke brenner opp. Da Herren så at han gikk bort for å se, kalte Gud ham midt ut ifra tornebusken og sa, Moses, Moses. Og Moses responderte, ja, Herre, her er jeg. Det blir det møte mellom Gud og menneske, der Gud kaller, og der Moses responderer, ja, her er jeg. Tenk deg på hva brokete bakgrunn Moses hadde hatt. Tenk på alt det som han gikk og kjente av skyldfølelse for å være en drapsmann, for å svikte folket sitt, for å stikke av gårde. Så kommer Gud og så bekrefter han som at han kjenner han, og jeg vet hvem du er. Og utifra dette herrene, så reiser Moses seg igjen, og så blir han svaret på gjennom millioner av menneskets bønn om at du må gjøre noen ting, var det Israels folket ba i Egypten, og han kom inn, og han var leder av Gud, og han frigjorde en hele nasjon. Jeg synes det er et nydeligt bilde. Og hvis du tenker i dag at jeg har prøvd, og jeg vet ikke jeg, og du gir opp, og kan være du har rymt ifra ting, kan være at din bakgrunn har vært ganske urettferdig og vonde. Men jeg har lyst til å si til deg i dag, når Gud kaller deg inn på de tynne plassene, når Gud kaller deg til fellesskap med deg, ikke si nei, men si ja, Herre, her er jeg. Da kommer det nærværet av Gud som gir deg identifikasjon, som gir deg håp, som gir deg tro. Og jeg har lyst til å ta deg den troen inn i livet ditt i dag. Så at det den sesongen du går inn i, akkurat nå, det at det blir den sesongen som full av håp og full av tro. Det neste eksempelet som jeg har lyst til å ta ut fra Bibelen, det Jesus Kristus. Og du kan lese om det både i Matteus kapittel 4 og i Lukas kapittel 4. Og det står litt forskjellig her, men basic så er det at djevelen kommer og frister Jesus. Jesus har vært på vekkelsesmøte i Jordan. Han har hørt Guds stemme, og han har opplevd Gud både offentligt, men også i forhold til det som har med hans tjeneste å gjøre. Og så er han der ute alene. Han ble testet på karakter, han ble testet på integritet, han ble testet på lojalitet overfor Gud. Og djevelen tar han med og viser han all verdens herlighet og tester litt på autoriteten, eller lojaliteten i forhold til Gud. Og i alle disse tingene så svarer Jesus rett. Han svarer rett og slett med at han svarer med ordet. Og det som er interessant er at når testen øver, og kan være du har gått gjennom det som du føler en urettferdig test, det er at du liksom blir prøvd på alle mulige områder, så har jeg lyst til å si i slutten her, så står det i Matteus 4:11, så står det i en av de engelske oversettelsene, then the devil left him, an angel came and ministered to him, bringing him food and serving him. Derfor er det, av og til når du har gått igjennom ting, så blir det også et vakuum etterpå. Men i vakuumet så kommer Gud, og så rører han med deg.
Og det akkurat du mest sårbare, men når du mest sårbare, så når du åpner deg opp for han, så kommer Gud og så gir han deg det du trenger, så du blir styrket på veien videre. Ikke det nydelig? Jeg synes det. Den siste mann ut I dag, og det Nikodemus. Nikodemus kalles for en lovlærer. I dag som vel kanskje kalt han for en akademiker, en intellektuell akademiker. Jeg vet ikke helt, men I alle fall så var han en del av den intellektuelle eliten. Han kommer til Jesus om natta, og det kan være mange grunner til det. Jeg tror ikke det var for at Jesus var så opptatt, men jeg tror det var mer at han var usikker på å bli sett I sammen med Jesus. Men det var noen ting inni Nikodemus. Det jeg synes så interessant. Altså, det som foregår inni deg, din tørst, din lengsel etter Gud, søk han der han å finne. For meg så opplevde jeg Gud og hans tiltale I Afrika den gången. Og Jesus opplevde det etter når han hadde vært gjennom tøffe ting. Og Moses opplevde det med å være I ørkenen med en busk. Og her er det en mann som kanskje mange av oss kan identifisere oss med, som går og lurer på, hvem denne Jesus? Og jeg synes det her kjempeinteressant I å ta tanken til den intellektuelle og lurer på, Jesus, han helbredte mennesket. Han møtte de marginaliserte. Han stod på de svake sider. Han var ikke en rasist. Han var en av de som stod opp for menneskeverdet I den tiden. Men han var også med I party. Han var med I eliten. Han var en influencer av en annen dimension. Men når da Nikodemus ser på denne mannen, hva det med han om? Tenk om han den messias som vi preker om. Ingen andre I hans verden trodde det, men han gikk med en drøm og en lengsel. Jeg må få svar på mine spørsmål. Og jeg synes det så spennende I denne teksten, og du kan lese om det selv hvis du interessert det. I Johannes kapittel 3, som kanskje en av de mest kjente kapitlene I hele Bibelen, for derifra har man den lille Bibel I vers 16, men her ikke det som poenget. Men poenget at det en mann som trigges noen ting I hjertet, han går til Jesus, og du får en-til-en-samtalen. Og jeg har lyst bare for sammenhengsens skyld også lese teksten. Det var en mann blant fariserene som het Nikodemus. Han var en av jødenes rådsherrer. Denne mannen kom til Jesus om natten og sa til ham, «Rabbi, lærer betyr det, vi vet at du en lærer kommet fra Gud. For ingen kan gjøre de tegnene som du gjør uten at Gud med ham.» Fakta. Det var spørsmålet. Jesus svarte ham, «Sannelig, sannelig.» Han sa ikke bare «sannelig», men hvis Jesus skulle understreke noen ting, så han «sannelig, sannelig». «Jeg sier deg, den som ikke blir født på ny, kan ikke se Guds rike.» Han utfordrer hele trosystemet til Nikodemus. Han utfordrer tenkningen. Han trodde han skulle komme til en teologisk debatt, men Jesus går rett på klinga og sier at «Hei, det dreier seg om ditt hjerte, det dreier seg om det dypeste I ditt hjerte.» Han henger ikke helt med og lurer på hvordan han skal komme tilbake I mors mage. Og Jesus sier, det er ikke det dreier seg om. Det dreier seg om din ånd. Det dreier seg om oppenbaring om hvem Jesus Og akkurat her så har jeg lyst til å lande I dag. For at det kan være du sitter med det spørsmålet. Hvordan egentlig Gud? Det mange der ute som har fortelt alt hvordan Gud hvordan han opererer, og hvordan han sanne jeg. Men har du gått til en av de plassene der du sårbare, der du alene med Gud, og spørre, Jesus, hvem du? Hvem du for meg? Hvordan skal du og meg være I sammen? Og da kommer Jesus, og så snakker han om akkurat dette på de tynne plassene. Der at du føler at du har ingenting å bidra med, men Jesus han kommer til deg, og så taler han rett inn I livet ditt om at hei, det dreier seg om, det din relasjon mellom meg og deg. Og nå tenker jeg at mange av de som akkurat nå hører på meg, det kan være at du ikke har et avklart forhold til Gud. Det kan være du har et avklart forhold til Gud. Det kan være du akkurat sånn som meg, at du var in between. At du kom ifra noen ting som du på vei ut av, og så vet du ikke helt hva du på vei inn I. Men I dette her så den erfaringen av Guds godhet,
Guds kjærlighet, Guds identifikasjon, Guds råd og veiledning, som en god far til oss alle sammen. Og jeg har lyst til å si til deg, deg i dag at Gud for deg. Hvem kan da være imot deg? Og så håper jeg at du kan finne en av disse plassene. Det kan være i stillheten. Det kan være i at du beveger deg fysisk vekk fra andre mennesker for en stund, bare for å være sammen med ham. Bibelen taler om at avstand eller avholdenhet kan være med å gi plass til Jesus i en eller annen form. Og du kan finne ut av din plass. Men jeg har lyst til å avslutte min tale i dag med å be om at når du søker Gud på disse plassene, enten du er in between, eller at du føler at det du har gjort, det anklager deg, og du har tatt avstand. Gud er her i dag, enten det for å være hos deg i den brennende busken, eller for å være i stillheten, eller for å være med deg og midt på natt, og når du kommer til Jesus, og du bare er alene, men det er noen ting inni deg som bare ønsker at du skal være på de plassene der at han kommer med svar, og der at han kommer med sin kjærlighet. Skal jeg få lov til å be for deg? Nydeligt. Jeg har lyst til å tale tro til deg. Før jeg ber nå, jeg har lyst til å tale tro til deg. Du som tror at jeg kan aldri få et comeback. Gud er der for å bekrefte sin kjærlighet til deg. Noen av dere går gjennom trøblete tid med relasjoner. Jeg har lyst til å si til deg, akkurat nå så er Gud der han er, og så gir han deg tro for helbredelse i de relasjonene. Og jeg har lyst til å si at akkurat nå så sykdom kan separere oss ifra å ha et godt bilde av Gud. Akkurat nå ser Gud hos deg for å vise sin kjærlighet, så du igjen kan få tro på helbredelse, tro på opprettelse. Når jeg ber nå, så har jeg lyst til at du tar din verden inn i Guds verden, og la Guds verden få lov til å kollidere med din verden, sånn at det blir en enhet. Herre, jeg takker deg for hver en som akkurat nå lytter. Jeg ber, Herre, om at din ånd, som er så mektige, som er så sterke, som er så gode, skal komme og vise oss hvem Jesus er. Herre, når vi er på våre kne og roper til deg, eller vi sitter desillusjonerte alene, Herre, eller når vi kjenner det at den dårlige samvittigheten av ting som skulle være ugjort, Herre, blokkerer oss for å søke deg akkurat nå, Herre, så takker jeg for at himmelen er åpen. Jeg takker deg for tilgivelse renner ned i våre hjerte. Jeg takker deg for opprettelse ifra negative omtaler av andre mennesker. Jeg takker deg, Herre, for at du gjør nye ting akkurat nå, Herre, men også inn i den sesongen som vi skal som kjerke, Herre, det at vi kan få lov til å se og kjenne, oppleve at himmelen er åpen og at du gjør alle ting nye. Jeg takker deg og jeg priser deg i Jesu navn. Amen. Før vi setter over til Andreas, så skal teamet synge en sang her nå. Og la dette få lov til å røre ved hjertet ditt, og la dette få lov til å være i stunden der at Gud gjør noen ting i hjertet ditt. Fortune lies beyond the skies, those dazzling heights too vast to climb. I got so high to fall so far, but I found heaven as love swept low. My heart beating, my soul breathing, I found my life when I laid it down. Touch the sky when my knees hit the ground. What treasure waits within your scars? This gift of freedom gold can't buy.
Tusen hjertelig takk, Caroline, for vakker sang, og tusen takk, Jostein, for et kraftfullt budskap om relasjonen med Gud. Jeg har bare lyst til å fasilitere et øyeblikk her i slutten av vår gudstjeneste, der hvor du som kanskje sitter der, og du har aldri erfart kraften i en personlig relasjon med Jesus Kristus, at det finnes et øyeblikk her hvor du kan koble med han. Kanskje har du hørt om Jesus mange ganger, men du har aldri personlig invitert han inn i ditt liv, erfart det nære fellesskapet du kan ha i en hjerterelasjon med han. Jeg har lyst til å lede deg en enkel bønn. Kanskje er du også her og sitter og ser på noe som du vet egentlig hva det vil si å ha en personlig relasjon med Gud, men det er lenge siden du var tett på hjerteslag og pulsen i relasjonen med han. Da kan du også være med på denne enkle bønnen. Det er ikke sånn at mine ord funker noe som helst bedre enn dine, men jeg setter ord på et hjertespråk, og så kan det få lov til bare være en start for deg også å sette ord på troen på Jesus. Så vær med meg der hvor du er nå, når vi ber denne enkle bønnen sammen. Jeg takker deg, Jesus, for at vi kan få lov til å komme til deg akkurat sånn som vi er. Vi trenger ikke å spille teater, trenger ikke å holde opp noen fasade, men takk at du ser tvers igjennom oss, og du elsker oss like mye uansett. Jeg takker deg, Jesus, for at du er til stede hos hver enkelt person som hører min stemme nå. Takk at vi her og nå kan få lov til å åpne våre hjerter. Takk deg, Jesus, for korset, der hvor du ga ditt liv for oss, tok bort all synd og skyld og skam, så vi kunne få lov til å være tett med deg, hjerte til hjerte, ansikt til ansikt. Takk, Jesus, at du sto opp igjen fra de døde, og du lever i dag. Og vi ønsker i dag å si, kom inn i våre liv, inn i våre hjerter. Gjør oss nye, forvandle oss fra innsiden og ut med din kjærlighet. Jeg takker deg for at du er nær ved hver enkelt person som her og nå åpner sitt hjerte for deg, enten det er første gang, eller de kommer tilbake til deg. Vi gir deg pris og ære for det, i Jesu Kristi navn. Amen, amen, amen.
Hvis du var en av de som kanskje for aller første gang ba en sånn bønn og inviterte Jesus inn i ditt hjerte, inn i ditt liv, så er det ingenting vi heller vil enn å ta din avgjørelse på alvor og gå de her første stegene sammen med Jesus, sammen med deg. Da kan du gå til våre nettsider hillsong.no/Jesus, og så kan du finne ut der hvordan du kommer i kontakt med oss, så vi kan få lov til å, som sagt, gå de her første stegene sammen med deg. Det kristne livet er sånn at vi tar imot Jesus personlig, men det er ment å leve sammen med andre, og derfor har vi lyst til å invitere deg med på den reisen og være en del av fellesskapet. Så en stor, stor ære for oss å få lov til å gå de der stegene sammen med deg. Så gjenstår det først og fremst da for meg og avslutningsvis her si takk for en fantastisk flott gudstjeneste. Takk for at du var med oss i dag, og følg oss i sosiale medier for å få med deg det som rører seg i kirka. Det er sånn at vi har en nydelig sommer, og det er bare å nyte sommeren for alt det er verdt. Koble med folk i din verden, både folk i kirka og andre mennesker. Sørg for at du holder deg innenfor smittevernsreglene, men sørg for at du kobler med mennesker også gjennom denne sommeren. Det er fantastisk. Nå kommer Gutta Krutt her og sender oss inn i sommeren. God bless you. Hei da. Du, tusen takk for at du kikket på. Det likte jeg veldig godt. Jeg heter Stekker Andersen, og jeg er glad for å se deg. Bli med resten. Av alt det du kunne bruke tiden din på YouTube i dag, så valgte du oss. Det var en ting å si. Jeg skal lykkes for deg. Men sweet and short er det vi sikter for nå. Takk for at du ble med oss i dag, og så på denne nydelige Hello Summer gudstjenesten. Vi skal nå ut og grille regnet. Hashtag Norwegian Summer. Vi ses igjen om en uke. Thank you, leg.